Hei og velkommen til en ny video. I dag skal vi gå en tur sammen. Vi er på et veldig spesielt og historisk sted i Norge. Vi er på Fredriksten festning i byen Halden. Å gå tur er min favorittmåte å slappe av på. Når jeg går, kan jeg tenke klart. Været er nydelig i dag. Luften er frisk, og det er perfekt for å være ute. Når vi går her, hører vi lyden av grus under skoene våre. Det er en rolig og fin start på dagen. La oss begynne turen oppover. Mens vi går, kan vi se mye vakker natur blandet med historie. Festningen er veldig stor. Den har mange gamle bygninger. Noen av bygningene er laget av tre og malt i fine farger, mens andre er bygget av grå stein. Våren er her, og gresset begynner å bli skikkelig grønt. Det gjør meg glad. Når jeg går forbi disse gamle husene, begynner jeg å tenke. Mennesker har levd livene sine her i mange, mange år. I dag er det fredelig her, men det har ikke alltid vært sånn. Veien videre oppover er bratt. Av og til går vi på gamle brosteiner. Det er store steiner som ligger tett sammen på bakken. Det kan være litt tungt for beina, men det er god trening. Rundt oss er det høye murer av stein. Disse murene ble bygget for lenge siden for å beskytte byen. Det er utrolig å tenke på hvor mye jobb det var å bygge dette uten moderne maskiner. Jeg går sakte. Jeg puster inn luften og kjenner at jeg bruker kroppen min. Når vi kommer høyere opp, får vi en fantastisk belønning. Utsikten. Fra toppen av festningen kan vi se ned på hele byen Halden. Vi kan se hundrevis av hus, mange røde tak. Vi kan også se vannet, Iddefjorden. Det er vakkert å se hvordan byen og fjorden møtes. Jeg liker å stoppe opp her og bare se. Verden føles så stor, og vi mennesker er så små. Av og til er det viktig å ta en liten pause, se utover og la alt stress forsvinne. På en festning er det mange gamle porter. Noen av portene har årstall
på seg, for eksempel fra 1700-tallet. De har store, tunge dører av tre og metall. Når man går igjennom en slik gammel port, føles det nesten som å reise tilbake i tid. Jeg lurer ofte på hvem som gikk her for 200 eller 300 år siden. Kanskje det var unge soldater som savnet familien sin. Det er fascinerende å være så nær den norske historien. Inne på selve festningsområdet er det tykke vegger overalt. Noen dører er låst, og de ser litt mystiske ut. Hva skjuler seg bak de gamle dørene? Kanskje et gammelt fangehull? Eller et rom for våpen? De tykke steinveggene gjør at det blir veldig stille her inne. Veggene stopper vinden, og det føles nesten som et eget lite samfunn. Det er et utmerket sted for å finne roen, høre på stillheten og bare vandre rundt. Selv om det er mye stein her, er det også mye natur. Det er store, åpne plasser med grønt gress og store trær. Det er en veldig fin kontrast. Den harde, grå steinen mot den myke, grønne naturen. Man kan høre fugler som synger i trærne, mens man ser ut over fjorden. Det minner oss om at naturen alltid er der, selv om menneskene bygger store, tunge festninger. Slike turer i hverdagen gir meg veldig mye energi. Når man går rundt her, ser man også gamle kanoner. De peker ut mot vannet og horisonten. De er et tydelig symbol på at dette en gang var et farlig sted. Før i tiden måtte de forsvare byen og landet herfra. Det var krig og konflikt mellom Norge og Sverige. Men nå, i dag, står kanonene her bare som historie. I dag kan barn leke rundt dem. Det gjør meg veldig takknemlig for at vi har fred i Norge i dag. Nå er det tid for å begynne å gå nedover igjen. Veien ned er også veldig koselig. Noen steder er det bratt, og da er det fint at det finnes rekkverk man kan holde seg i. Mens vi går ned, kan vi se byen gjennom trærne. Sollyset skifter hele tiden,
og lager fine skygger på stien. Etter å ha gått mye oppover, føles det lett og godt i beina å gå ned. Jeg føler meg lett og glad i kroppen etter all den friske luften. Mot slutten av turen er det alltid fint å finne et sted å sitte. Hvis man finner en benk under noen store trær, er det perfekte stedet for å hvile beina litt. Her kan man sitte, puste dypt og bare nyte de siste minuttene av turen. Jeg tenker på den spennende historien til festningen, på den vakre byen Halden, og på hvor godt det er å være ute i naturen. Tusen takk for at du ble med meg på denne turen i dag. Vi ses. Ha det bra.